Zlatko Trippic, en sliteseier sist mot Sarpsborg, men i dag så tok det bare noen minutter før seieren var sikret. Hvordan synes du det var i dag? Ja, vi spilte en veldig dårlig første gang mot Sarpsborg sist kamp, og i dag synes jeg vi var veldig gode i første gang. Så, vi gikk ut med masse energi fra start, fikk trykk på dem, og skårte to tidlige mål, som selvfølgelig gir oss en boost og selvtillit og en kjempefordel. Når du vet liksom ikke helt hvor du får et Ålesund-lag som allerede rykker ned. De har liksom ikke noe å spille for, så det er en veldig tøff kamp å forberede seg til. Og vi må vinne, helst med flere mål. Så veldig mye ble gjort i dag, veldig profesjonelt gjennomført av gutta. Masse bra mål, kunne fort fått noen flere, men igjen, 4-0 borte, kjempesolide gutter. Det er solid, og det er litt annerledes enn de fleste andre kampene. Det er ikke mange sånne kamper vi har hatt, der vi har dominert og hatt så bra kontroll. Hvordan kan vi få flere sånne kamper også mot lag som ja, kanskje er litt bedre enn et Ålesund som er nedrykksklare neste år? Nei, det er jo kanskje det å få en scoring tidlig i første omgang. Jeg sa det i start til Aftenbladet også, at jeg synes ikke inngangen vi hadde i dag er veldig ulik inngangen vi hadde mot HamKam. Der vi pusher, vi har masse ball, de ligger lavt, men vi klarer ikke å få ballen i mål. Og så tar det jo tid, og de forsvarer seg heroisk, og så får de mål på litt sånn ja, tilfeldigheter da. Så jeg tror at kampbildet kunne vært veldig likt mot HamKam hadde vi klart å få et mål tidlig, og de må åpnes opp. For det er jo det som ødelegger for Ålesund, at de rett og slett må fram, de må jage, det blir mye rom, og da viser vi jo at vi sprudler når vi får mye rom, og vi er mye mer komfortable, og det passer oss veldig godt når vi får rom, og da er vi flinke til å utnytte det, og vi kunne jo til og med vunnet enda mer i dag. Ja, du har jo en veldig god kamp i dag. Var det litt deilig å... Du hadde et par der du sentret den, så jeg til slutt så bare, nå går jeg for det selv, det var deilig å se den gå inn der. Ja da, men selvfølgelig er det deilig med å få et mål, men jeg føler jo at alle de gangene jeg sentrer, så er det jo medspillere som står i bedre posisjon, og da kommer jeg alltid til å jage den målgivende og prøve å gi en god passning til lagkammeraten. Så bra at vi klarte å få såpass mange mål, og igjen, solide gutter. Hvordan ser du på sjansen for å lande en medalje nå i siste kamp? Vi kan jo bare ha fokus på oss selv, men å vinne både Tromsø og Bodø-Glimt, nei, Brann vinner i dag. Så det er jo tøft, men det er mulig. Ja da, det er fortsatt mulig, og det er det som er viktigst, at vi fortsatt er med. Vi har en kjempespennende kamp nå til helga, og nei, det er jo det som er viktigst, at vi gjennomførte kampen og hadde fokus på oss selv. Vi kan ikke styre hva som skjer de andre kampene, så vi skal ha full fokus på å slå Rosenborg nå, og så må vi jo håpe på litt medvind, så får vi se om det holder til medalje. Hvis ikke, så får det bare bli sånn. Og Rosenborg hjemme, det er jo en kamp det lukter svidd av. I fjor så ble det litt tøft for deg. Kan vi vente oss høy temperatur fra start neste helg? 100%. Det blir alltid det når jeg møter Rosenborg. Bare ikke ryke ut etter 10 sekunder. Neida, jeg skal spille litt lenger denne gangen. Takk. Da gleder vi oss til det, Zlatko Trippic. Takk skal du ha.